Et av de verste karaktertrekkene ved oss mennesker er vår hang til å forhåndsdømme andre mennesker. Forhåndsdømming er ofte forekommende ved at vi karakteriserer alle i en gruppe på basis av konkret kjennskap til enkelttilfeller. For eksempel at vi stempler alle som får uføretrygd som svindlere, fordi vi vet om et par konkrete tilfeller antatt svindel. Eller vi tror at alle menn fra Afrika er potensielle voldtektsmenn, fordi mange overfallsvoldtekter i en viss periode er utført av afrikanere. Eller at vi stempler alle FRP-ere som muslimhatere, fordi vi kjenner noen som kanskje kan være det. Slik forhåndsdømming er like irrasjonelt forkastelig som når vi trekker bastante konklusjoner om enkeltpersoner ut fra gruppegjennomsnitt. Eksempelvis at fordi somali som gruppe har en forholdsvis lav deltakelse i arbeidslivet, så er vi skeptiske til å ansette en somalier i vår bedrift. Eller fordi muslimer med langt skjegg på gjennomsnitt er mer konservative i sin religionstolkning enn folk, muslimer flest, så er det uaktuelt å ansette en muslim med langt skjegg. De overfor beskrevne tendenser til forhåndsdømming er ganske så karakteristiske for både majoritet og minoriteter. Jeg kjenner mange fra minoritetene som, på basis av enkeltobservasjoner, kom med gruppekarakteristikker av etniske nordmenn som det ikke finnes noe reelt grunnlag for. Forhåndsdømming er en egenskap i den menneskelige natur, en slags iboende forsvarsmekanisme som forsterkes hvis ulike folkegrupper er sterkt segregerte. Derfor er jeg sterkt skeptisk til ghettodannelser med utvikling av parallellkulturer, som ikke bare er egnet til å rendyrke parallelle verdier, men som er egnet nettopp til å rendyrke egenskaper som forhåndsdømming, forutinntatthet og gruppestigmatisering av folk som ikke tilhører egen gruppe. Derfor er det viktig at alle folkegrupper i mange sammenhenger deltar på felles arenaer. De viktigste i så måte er barnehagene, skolene, i videregående utdanning og i arbeidslivet. På disse fellesarenaene er det viktig at det fokuseres på fellesverdiene med menneskerettigheter som en slik felles plattform. Det multikulturelle prosjektet vil kunne mislykkes hvis ikke det er mulig å etablere en slik felles plattform for alle kulturgrupper.